Ja, jeg hørte faktisk Barbers fiolinkonsert for første gang for ikke så veldig mange år siden. Og da tenkte jeg med en gang sånn, at det her må jeg bare spille. Og jeg bestilte notene sånn med en gang og begynte å øve på det. Så det var liksom sånn umiddelbar forelskelse i det stykket. Det er sikkert mange som har hørt Barbers Adagio, og den kjente jeg også veldig godt til fra før. Og den er jo utrolig vakker og så utrolig trist. Jeg synes det var en like vakker som den, men med mye mer håp på en måte. Og siste satsen, den er jo bare et fyrverkeri. Så jeg tror det blir ja, mange følelser, store følelser og store linjer, men veldig gøy å spille. Det blir veldig spesielt å kunne spille med eget orkester. Det er jo det er ikke alltid man liksom vet hva trompetisten for eksempel heter når den spiller en liten solo eller oboisten. Og nå kommer jeg til å kjenne alle som på scenen sammen med meg. Det gleder jeg meg veldig til. Altså, grunnen til at jeg har spilt fiolin har alltid vært å være en del av stor musikk. Og det får man jo i aller høyeste grad her i operaen. Å være en del av stort orkester, stor produksjon. Og ikke minst det her å få spille ting også flere ganger, synes jeg er en veldig fin ting. At det ikke bare er én konsert alltid, men at det noen ganger du kan få på en måte, sjansen til å bli kjent med over 10 forskjellige forestillinger. Så jeg trives veldig godt med å jobbe her. Hvis du ikke kjenner Barbers fiolinkonsert fra før, så er det virkelig et bekjentskap som er verdt å gjøre. Det er utrolig fin musikk, så jeg håper publikum liker den like godt som jeg gjør.